soft gloves and extra trot. Vi kommer ta en. Det grusomt. Hei, Morten! Hei! Det verste jeg har vært med på. Det var tungt og hardt og slitsomt, og siste birken var på gang. Siste birken? Ja. Det er det siste jeg har gjort noen gang. Jeg var helt ferdig. Jeg visste ikke at det gikk an å faktisk bli så sliten som det er nå. Nå trekker vi videre, kommer mange bak!